Hei alle sammen, velkommen til Parodiduellen. Vi tilbake for første gang på ekstremt mange år. Det har vært en lang, lang hvilepause, men vi tilbake. Og husk å trykke på subscribe-knappen. Det veldig, det synes vi utrolig gøy. De søkker ikke på at dere gjør det. Men selvfølgelig har jeg med meg en gjest, har alltid med meg en gjest. I dag det en person som har virkelig slått seg på TikTok. Den første TikTokeren vi har med her i dag, det jo deg, Sivert. Det meg, Sivert. Det det. Og om du tar det baklengs, så det Trevis. Og om du tar med at det tynn, så blir det Tynne Trevis. Derfor heter du Tynne Trevis på TikTok. Derfor heter jeg Tynne Trevis. Men det som greia på TikTok jo at der får man jo aldri se ansiktet ditt. Du har jo alltid på et filter. Ja, jeg skulle ønske jeg hadde det i dag. Men jeg blir veldig naken. Sånn ser det ut. Sånn ser jeg ut. Ja. Hvor, okay, hvorfor bestemte du deg for å gå på TikTok, og når var det? Jeg bestemte meg for å... Ja, jeg og fetterne mine. Vi synes jo det dritmorsomt å kødde, som alle andre. Kødding gøy! Og spesielt med parodier. Ja. Tenkte jeg, ok, da lager jeg en parodi av Martin Ødegaard, og de andre gutta lagde en sånn typisk TikTok-video. Det gikk greit for de. Han ene blå opp i Tyskland plutselig. Jeg så plutselig dagen etter at ja, jeg fikk ja, var det 17 000 streams på den videoen, og da tenkte jeg, ok, det noe her. Tenkte jeg, ok, nå skal jeg prøve å komme inn på parodiduellen som jeg på nå. Wow! Og ja, derfor det litt morsomt at jeg her nå. Men så det disse parodiene da. Du nevnte jo at det startet med Martin Ødegaard. Ja. Hvordan det Martin Ødegaard snakker? Han snakker med litt skjær i stemmen, og da finner jeg det skjæret som ligger her inne. My hero, I don't know, I don't really have one hero, but when I grew up, obviously, my dad being a footballer. Og så det bare å si, som han pleier å si da, at nei, det utrolig stort. Ja, gutta spilte bra i dag, og jeg fikk et par minutter på banen, så jeg tror fornøyd med det. Og gutta tatt meg veldig godt imot. Han så høflig. Ja, veldig høflig, uansett om han putter 5 goaler, så, så det utrolig stort. Ok, nå har jeg lyst til å gjøre en ting, fordi altså, jeg har en sånn helt grei Børrestad-parodi inne. Det jeg veldig spent på. TV2-ankeret. Hva hvis han intervjuer Martin om hvordan det å liksom ha blitt med i Premier League? Jo. Får vi få til det? Ja, det får vi til. Ja, god kveld alle sammen. I dag har vi en fantastisk gjest i studio. Han fotballspiller på Arsenal, og han har vært innom Real Madrid, Real Sociedad. Det ikke måte på. Og her sitter du altså, Martin Ødegaard. Altså, hvordan det å bli en del av Arsenal, The Gunners? Ja, først og fremst så det som alltid utrolig stort. Og ja, de har tatt meg imot veldig godt. Arteta har vært grei, og han ikke like skallet som Zidane, så det veldig, det positivt. Jeg føler jeg har en plass i gruppa, og at... Ja. Men så har du spillere der, sånn på PP, altså på Saka, Lacazette. Altså, hvem du ser opp til i Arsenal? Nei, altså, vi har en veldig bra og funksjonell spillestall som jeg lærer veldig mye av, og Pepe, som du sier, utrolig dyktig med ball. Jeg liker alltid å lære litt av han, men jeg skal innrømme at han forskjeller seg på trening. Jævlig bra! Og det så riktig også, når man spør Ødegaard hvem det du ser opp til, sånn, nei, bare, det stallen liksom. Ja, det gutta. Han så jævla tørr. Hvilke andre parodier det du har vært innom da? Nei, da ble det jo naturlig å gå litt i fotballuniverset da. Så tenkte jeg på Ståle Solbakken, har jeg blitt fascinert av. Ja. Og han ligger jo også med det skjæret i stemmen, og jeg har bare av en eller annen grunn klart det skjæret da. Ja. Så jeg bare drar på litt ekstra, så har du så ligger han ned der da. Og jeg er utrolig stolt av Martin, han ballsy som drar til Arsenal, og jeg liker framgangen hans absolutt. Og det her kan bli veldig bra. Ok, men Sivert, okay, Ståle Solbakken, jeg tenker litt på, han har jo hatt mange fine øyeblikk i media. Ja. Det noen du vil trekke fram? Ja, det et spesielt øyeblikk der, hvor han trener i Köln, og det går ræva.
og han det koker i hodet til Ståle, og når det koker i hodet til Ståle, da koker det. Sish, ja, kom ikke navnet da, ja. You are fucking cowards, some of you. You have to get run. What's my sontak? You are fucking cowards, you guys. Du har nicht peiling om hva som skal gå om treningene. Du er nicht uber. Da sa en intervjuende para... Så ja, det er mye språk på en gang, og ja. Det blir mye tenking på Ståle, og det er rett og slett laks. Ja. Og bare for å si det, Ståle, du er en nydelig mann. Men Sivert, okay, har du flere du gjør på TikTok? Ja, jeg gjør andre TikTokere. Okay. Veldig, ja, veldig ofte, og det har jo vært en gjengang med Oskar Westerlind. Oskar Westerlind, ja. Han er stor. Fordi han har en rolle han spiller hele tiden. Ja. Og da er det greit, Lar, og da drar han på meg. Begynner jeg å prikke bort litt skallen av, så sier jeg, er det mørkt, eller? Er det så forbannet vanskelig, Lar? Og så blir han forbannet på alt mulig rart, da. Jeg har jo lagd mashups, da, med Martin Ødegaard, Ståle og han. Ja. Ja, Martin lager noe på kjøkkenet. Så sier han, Oskar, skal du ha, har du tenkt å... bli med på regningen eller spise et taco med oss. Kan Oskar komme da og si, ja, hva er det kokken laver da? Det er en greie han sier ofte. Ja. Er det kokken laver? Så sier jeg, lager taco. Og så kommer Ståle, er det taco til meg også, eller? Da blir det bare helt kaos, og det pleier å funke. Ja. Det funker bra med de videoene der. Det høres som en vestkantkarakter. Er det greit, Lar? Er det greit, Lar? Nå gjør det kline til litt, da. Er det greit, Lar? Er det greit, Lar? Faen! Dette her er vondt, altså. Synes du det? Ja, dette er skikkelig vondt. Vi er tilbake fra bumperen, og nå skal vi inn i neste segment, som er hjemmeleksen, kanskje det skummeleste to parodikere kan gjøre. Vi har gitt hverandre en hjemmelekse på å parodiere noen vi aldri har parodiert før. Du ga meg en nøtt, en vrien nøtt. Ja. Vi skal til Storbritannia, vi skal til Birmingham, til en serie som heter Peaky Blinders. Mm. Og der har vi jo en viss Tommy Shelby. Ja. Spilt av Cillian Murphy, en av de aller råeste karakterene på TV noensinne. Ja. Og jeg skal prøve å være han. I know you keep a gun in the drawer. I know you keep it beside the whiskey. I know you offer a deal or death. I know what I'm saying makes you angry. By order of the Peaky Blinders! I don't think it's a good idea for you to be talking to Tommy Shelby right now. If you do that one more time, I will have to kill you. Are you a whore? Because this place has a lot of whores. I wear a hat. Sixpence. It's the fashion in 20s. Oi, oi, oi. Ja, den der er så sterk. Greia med deg er at du kan jo britisk bedre enn briter. Så jo, spør du meg. Så derfor skårer du så sinnssykt bra på han. Det eneste vi skal ha tatt med er... Han har en type... Ok, hvis han er klar for å gjøre noe, så tar han siggen og... tapper på den og sier ja til den. Bring the boys, we're going to... Nei, ok, vet du, nå mister jeg engelsk. Arthur, bring the boys. Going to fuck up people. Det er terning 6. Oh! Det er terning 6. Oh, like it! Så deilig. Det var min hjemmelekse. Ja. Jeg har også gitt deg en hjemmelekse. Det har du. Den var ikke noe lettere. Det var det jeg frykta, at det skulle være noe sånn som ikke har noe... særlig særtrekk. Ja. Og Atle Pettersen, hva er det? Sånn helt seriøst. Så da vi kommer dit og jeg ser sykler, så treffer det meg en dør som er så stor og så hard, at jeg nesten får lyst til å sette meg ned og gi opp. Nei, nå er jeg så ødelagt, og jeg er rett og slett bare... Nå er jeg sliten. Jeg er knekt, altså. Og så er han hyggelig fortsatt. Så ja, han hadde jo et beist da, han er Øystein Pettersen som dro. Ja. Jeg håper... Nei, nå får Øystein bare gira på, for nå er jeg helt til kjelleren. Så, ja. Jeg har sett den scenen, og den er jævla likt, altså. Ja, det er en slagen mann. En slagen bauta, ja. Som fikk nok.
Vi tilbake til det saftigste av alle saftige innslag I dette programmet, nemlig parodiduellen. Ja, det et segment som heter det samme som programmet. Vil du, eller vil jeg begynne? Du vil jo begynne. Jeg vil jo begynne. Ja. Det det som greia med meg. Ok. Ja, ikke mest kjente person kanskje, men gift med en kjent person I hvert fall. Ok. Ja, da det sånn at jeg har jo... nå det jo sånn at jeg jobber mye hjemmefra. Jeg sitter jo og lager mye mat og den slags. Så kona på jobb og gjør viktige ting. Men klart at I et ekteskap så det jo en person som får mest oppmerksomhet. Og det, I dette tilfellet så det da kona. Så det, men ja, ser frem til stortingsvalget og håper at, at det skal gå bra. Det typen til Erna? Det fucking typen til Erna, Sindre Finnes! Det Sindre, Sindre Bass. Ja, Sindre Bassen, ass. Ja, du skårer så bra. Ja, det så sterkt. Ja. Ja. Se da. Ja, ja, ja. Aldri tatt han her. Nå røpte jeg at det en herremann. En herremann, ok, men det fint. Men det mange menn I verden, så ja. Det det verste jeg har hørt. Det det dummeste jeg har hørt. Hæ? Hva ikke mener du? Så, ok, jeg sier meg for nynner. Sier meg for nynner. Det Folle. Det Folle. Fuckings Folle, ass. Det Folle. Ja, den god, den god. Takk, men ja. Nei. Tja. Vi alle selvkritiske. Vi det. Vi vår egen verste... Kritiker? Nei. Nei, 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 nei. Nei. kom igjen da. Jeg skal putte... Hei, kom igjen. Det 20 000! Hei, kom igjen. Jeg skal bare slå den ut av munnen på deg. Hei. Kom igjen da, dette gjør vi. Hvis du gjør det her... Hva faen altså. Det så sterkt. Det Jon Øygarden. Exit. Yes. Ok. Ok. Det annonsert. Det annonsert. Så du har ikke kjøpt boka mi. Og du, den har vært ute 3 måneder. Hva? Ida, du har kjøpt boka mi, ikke sant? Ok, notert. Erik? Nei. Ok. Det helt sykt, det Mats Hansen. Den det kjempebra. Riktig. Ja, takk. Det beste Mats Hansen-parodien jeg har sett. Takk. Ja, jeg prøvde på den I episode 6, men du hadde ikke sjans. Og du prøvde det? Ja, ja, ja. Det jo... det lov å høre? Jeg håper det slettet det. Nei, det, det som så interessant at jeg har jo sett, jeg har blitt en slags vaktbisje for influensere og folk som kjente I media. Ok. Ja. The universe is ever expanding. There are over 500 billion stars in the known universe. To get there, we would have to create a wormhole. Technology that is not yet available for humanity. I will build a space machine from my wheelchair. I will never die from my disease, ALS. Even though I've been sick for over 50 years. I will build a space machine. From my wheelchair that I ride around in town. Stephen Hawking. Ja! Ja, jeg mener det. Det det beste jeg har hørt. Uff, wow. Helt klart. Shit, ass. Nå sier vi takk for oss. Tusen takk til deg, Sivert. Det har vært en stor glede å ha deg med. Dere der hjemme kan da trykke subscribe hvis dere vil. Dere kan legge en kommentarer på hva dere synes om denne episoden. Forslag til gjester, forslag til parodier. Alt mulig. Skriv hva dere vil. Vi ses neste gang. Ha det.